alt er pakket og klart, og turen bærer til Mallorca. Smilet ligger allerede tjukt i fleisen, ja, nå skal vi virkelig få slappe av med all inclusive. Solkrem og forsikringer fra ørene til store tå, alle spansklosene vi trenger. Det er Ola Senorita og Cuenta Costa Cerveza. Vi møter opp på flyplassen 2,5 timer før flyet går. Småløper bort til skranken og i sneisen der vi tar kontroll over bagasjen. Våre arm er både belt og sko. Ingen piping med mange stygge blikk jeg får. Det blir en gratis massasje, Securitas, skur i maller som de guttene der klår. Etter 2 timer til med venting så sitter vi på fly og er selvfølgelig i midten. Unge grin, det er varmt og trangt, ser ut som en avbilding av monolitten. Endelig kommer maden og fisk med ris som ikke akkurat vekker appetitten. Sider man nøys i maden min, så jeg holdt meg til akkevitten. Flylandet vi er fremme, dog med dot i det ene og det andre. Evig kaos, ballerkantia her var det sannelig ikke lett å innvandre. Bagasjen var vist vekke, men det nytter ikke å klage eller klandre. Jeg får en tannbørst og en skjorte før vi mot bussforbindelsen må vandre. Som alle andre får jeg nok av kjær, så masse må komme vekk. Som alle andre drar jeg til det fjerne landet syden. Så ligger jeg steig mellom palm og billig øl. Snufser hoste for e-condition. Gjør meg forkjøla. Femte runde i bassenget, tanker kan strømme når jeg ligger der og plaske. Hvorfor har det seg sånn at min systemer på rumpetasker? Feil vei når navnet klart indikerer hvor hun skal henge og klaske. Jeg kanskje bør jeg ta patent på navnet skritttaske. Så kjapt frem med den ideen, for det kan jo misforstås som noe helt annet, ja. Det er tid for en mabid og er oppriktig interessert i marokkansk kusin. Vet ikke noe særlig om det annet enn at de har ganske mye god rødvin. Endte opp med noe stekkanin, men ganske mellom deres brødstek ned, og den er hårfin. Så når jeg endelig ble mett, så var fortjenesten Burger King sing. Som alle andre får jeg nok av kjær, så masse må komme vekk. Som alle andre drar jeg til det fjerne landet syden. Så ligger jeg steig mellom palm og billig øl. Snufser hoste for e-condition. Gjør meg forkjøla. For vi er sikker på at vi skulle komme oss opp til fly. Investerte jeg i vekkerklokke den aller siste dagen. Kjøpte han en av de der selgerne som vandrer rundt. Og vet en av deg som har den andre hudfargeslagen. Han var en veldig koselig fyr, og som en mesterpruter ble jeg veldig fornøyd med det kjøpet. For jeg pruta ned til cirka halvparten av det han sa, og da ble det ikke særlig store beløpet. Så er det både den nyinnkjøpte klokka og mobilen satt til 7.30. Men om du tenker plan ikke, da skal jeg fortelle deg at det har du sannelig rett i, for ingen av de ringte. Mobilen var visst tom for strøm. For at det syn klokke var mer enn 24 timer, det skjer bare i en drøm. Så da satte vi der på flyplassen og ventet til neste fly gikk. Vi var solbrente både her og der og hadde fjesene full av myggstikk. På Kjevik sto en toller og med meg så en visste problem. Så ferien ble avsluttet med plastikkanske og glidekrem.